Stavanger, the most beautiful city. Brr, 4 grader i Stavanger. Ja, ja. Da er i hvert fall tilsynelatende oppholdsvær nå i morgentimene. Så jo ganske fint ut. Vi får jo se på langtidsvarslet hva vi har i vente i Stavanger da. En god del regn, men ikke i dag. Men det skal nå regne mye fremover. Så nytt dagen i dag. Det har blitt veldig kaldt i Norge, men akkurat langs kysten er det fremdeles plussgrader. Alt det der blå der, det er minusgrader. Så det er kaldt, rett og slett kaldt. Dere får ha en best mulig dag. Nytt oppholdsværet i Stavanger. Og ja, det kan jo snart komme snø og den slags styggedom. Nei, ha en best mulig dag, alle sammen. Imagine that.